Hva skal vi gjøre i dag, Oasen-podden? Yeah! Det er noe trist, så vi må fortelle dere. Velkommen, kjære lyttere, til den siste oasen. Ikke bra. Nei, det er trist. Ja, dette er altså da vår siste, i hvert fall podcast. Ja. Det kan bli den siste oasen-video. Ever. Fordi? Ever. Fordi vi skal move on. Vi har mistet fundinga til oasen. Vi ble funda av noe som heter Rasmus-prosjektet. Og de har oppdaget hva pengene går til. Nå blir vi da kastet ut av studioet vårt. Cancel culture. Så vi har mistet... Philip betalte ikke skatt. Ja. Men det skjedde for en stund siden. Og så søkte vi solofondet. Og det fikk vi hatt i en liten periode. Men nå da, for et par dager siden, så fikk vi beskjed om at... De fant ut at vi var ikke en person. Ikke bra. Og da sa vi nei, men vi er en solo-prosjektgruppe. Så sa de, det går ikke. Ja. Og sponsoren vår, virksomhet.no, gikk også konkurs, så ja. vi blir ikke sponset de lenger heller. Nei. De ble først, det var noen sånne pirater som hacket seg inn på nettsiden deres. Så alle som har... alle som har klikket på lenka og gått inn på nettsida må teste seg for klamydia, for det er spredt som virus. Ja, for hvis du går inn, så advarer Google deg. Den nettsiden kan være skadelig for din datamaskin. Og så viser det seg at det kan overføres gjennom hodetelefoner. Det er bra vi har kondomer på headsetet våre da. Stay safe. Men wear protection. Ja. Så dette er altså da den siste oasen. Skal vi kanskje introdusere hvem som er med i den siste Oasen-episoden? Ja. Kan alle også si sin favoritt Oasen-episode? Ja. Da starter vi med miksebordet. Ja, jeg er Jonas. Miksemaster. En fun fact om meg selv. Jeg sto opp klokken 6 i dag. Oi. Så tidlig. Ja. Rekker fortsatt ikke skolen. Ja, og så har vi da meg, Philip, den fyren fra Oasen. En liten fun fact om meg. Jeg er venstrehendt, og det gjør at jeg blir bedre enn dere på PC. Hvorfor? Så blir jeg venstrehendt. Og så går vi videre. Ja, jeg heter Syver. En liten fun fact om meg. Det har bittelitt vondt i lille tå. Det var da Syver som har vært med tidligere også. Yes, det er andre gang jeg er med i dag. Veldig koselig. Spennende. Det er gøy å være med. Vi deler mikrofon, fordi etter de køtte fundingene så måtte vi selge litt utstyr for å kunne få lagt denne siste episoden. Men da går vi videre. Jeg heter Jontan. Jeg har fun fact om meg at jeg har drevet Oasen sin bakeriavdeling. Det har vært 3 fine år som baker for denne produksjonen, men de kutta da pengeflowen, og da kutta jeg brødflowen. Så er det ikke mer mat til Oasen, og det er veldig trist å måtte dra på den måten her. Kantina er stengt, for å si sånn. Let's get this bread. Jeg er Adrian fra Oasen, også kjent som Addy Bro, og en fun fact om meg er at min favoritt Oasen-video er Sondre Dø 2 LOL 2 Innsjøen episode 8, Minecraft. Vi skal mimre litt om Oasen også i denne podcasten. Jeg kan altså gi en fun fact om deg, så folk kan doxe deg. Du heter Jale. Ja. Spoiler. Kan jeg også bare si hva favorittvideoen min er fra Oasen. Jeg er ikke sikker på hva videoen heter, men det er den der hvor han Sondre bishami. Det er fra Innsjøen. Ja, det er da. Innsjøen. Jeg tror det er den som heter Vi har fått husdyr. Ja. Vi får husdyr. Innsjøen episode 6. Norsk. Oi, Minecraft Let's Play. Tror du var tidligere? Fra Oasen. Så har vi sprenget dritten ut av huset hans. Ja, det er Sondre Død 2 LOL. Ja, min er min favorittepisode. Jeg glemte å si det. Det er Tull og tøys med Adexio Innsjøen episode 13. Ja, jeg tror det. Var det ikke litt
Ja, det var Tull og Tøys med Dexy, episode 13. Åh! Det var litt trist for deg at du ikke kunne være med på innspillingen, men du var jo med. Ja, men jeg synes det var morsomt å se på det. Og så var jeg jo i Discord-callen. Så jeg fikk møte Dexy på den måten da. Ja. Men så går vi videre. Ja, hei. Jeg heter Alexander. Jeg har vært uoffisielt medlem fordi de ikke har latt oss andre være med. Men det går fint. Min favorittepisode er definitivt Philip knuser Jonas på bursdagen hans. Solid episode. Takk. Ja, da har vi fått introdusert oss. Så før vi går ferdig med introen, så tenker jeg vi kjører dagens Garfield. Som yes. i gamle dager. Det tradisjon. Ok, da ser vi. Det første bildet der, så det Garfield. Og han ser litt lei seg ut. Han står med ryggen krummet, og så sier han sniff. Så neste bildet, så står han fortsatt med ryggen krummet. Og så bildet nummer tre, så står han også med ryggen krummet, men da sier han slash tenker noe, og der står det oh, like you've never sneezed and thrown your back out. Altså, og så du har aldri nøsig og kastet ryggen din ut. Det da 10. juni 2021. Så kan dere doxe oss. Men ja, skal vi bare gå rett og slett gå videre til første segment? Var ikke det første segment? Dette var intro. Ok. Du må være nærmere mikrofonen din. Sånn her? Ja. Jeg bare drar den litt nærmere da, vet så da tar vi og backer litt, anti-backer litt i mellomtida. Ja, jeg vurderer pop. Det er veldig tull å tøye som har Dexio på den anti-backen der, altså. Men skal vi gå videre til neste segment? La oss snakke om oasen og sånn. Ja, da vi i segment nummer to, som rett og slett bare heter Oasen, en tidskapsel. Men først må vi ha litt, slurpe litt i våre struper. Så da starter jeg. Og så godlyden. Godlyden. Hva det dere drikker? Det kan vi ikke si. Det er reklam. Produksjon. Det her ikke produksjonsfeil. Men det her oasen på den. Der ja. Syv fått melk, altså. Han drakk, ja. Han drakk noe hvitt. Ja, men det som alle som bruker. Jeg må kjøre den slurpen, altså. Ja. Men greit, da... Segmentet Oasen, en tidskapsel. Ja. Da skal vi bare snakke om Oasen og gjennom tidene. Det har vært over 10 år med Oasen. Ja. Vi har hatt to 10 år med Oasen. 2010-tallet og 2020-tallet. Vi er en av de norske kanalene som er drevet med YouTube lengst. På samme linje som Adexio og Kalle Norge. Blant de. Jeg vil si like legendarisk inn for norsk YouTube også. Ja. Samme podium. Ja, ja og... Presidenten lagde en video veien til 100 subs som hvor de hadde en sånn tidskapsel, snakket om hvordan de nådde det. Det var etter cirka 5 år med YouTube eller noe. Ja, og så ble Truls pedo. Men Oasen har 114 allegedly. Legally, jeg må si det, ass. Per dags dato, 10. juni, så har vi 114 abonnenter. Det betyr 14 mer enn det presidenten sa. Oi. Jeg synes det veldig fint at... Eller da de lagde videoen sin da i 2018. På 2010-tallet, hvor dere satt i en garasje, og nå driver dere kjøpesenter og... Tannlege og bakeri. Badeland. Vi er Norges Jeff Bezos. Dere har virkelig investert i dette selskapet, og det har payet off. Ja, alle gode ting må ta slutt. Jeg tror ikke det er mange som har innsett at det er oss. Vi måtte selge senteret til Amfi. Så nå er det et Amfi-senter. Nå heter det Amfi-Oasen. Og det er ikke like bra som Oasen Storsenter, ass. Ja, det er på grunn av... Det er på grunn av Rasmus... og covid. Covid har hatt en impact Rasmus, der også. Rasmus... Hæ? Prisen.
Nei. Rasmus støtta fondet, ja. Rasmus fondet, fordi slutt å pelle på det. Vi brukte det til å åpne vårt første kjøpesenter, og så fikk vi mail. Du, Rasmus fondet, det skal være til skole. Så da måtte vi starte en skole. Ja. Den skal vi ikke nevne navnet på. Vi sa til dem at vi skulle bruke til å kjøpe skoleutstyr. Vi kjøpte egentlig bare skoleutstyr til noe av benet som var på senteret. Ja. Si det på nytt. Jeg tror vel egentlig går bra at vi snakker om det her, for det er jo egentlig kriminelt, men vi er litt godt konkurs og er ferdig her nå. Ja, og så skal vi fengsel oppå det. Vi har jo ikke noe, vi legger oss flat og beklager. Men vi nekter straffskyld. Ja. Bare glem det. Det er litt stuk i studio da, på grunn av det mikrofonen oppsettet her. Men, ja. Så Oasen startet jo da en gang. Det kommer på quizen senere, så jeg skal ikke si nøyaktig dato. Oi, oi. Men vi kan jo si at første video da, kom på nyåret i 2019 en gang. I januar. Og det var det. Jeg håper ikke du er inne på den kanalen vår nå. Nei, ok, ikke vær det, fordi der kan, der kan de finne svar på noen av spørsmålene. Ja, jeg er ikke... Så låg ut av den kanalen. Jeg er ikke på... Hvorfor tror du å se på den lyd uansett, Adi? Jeg ser på Oasens best moments, top funny moments. Ja. For å referere til... Solid video. Ja. Norsk gull. Og... Ja, og da startet vi, så kommer vi oss videre. Vi bikket 100 subs ganske raskt. Fortjen, Prebs og Dennis. Ja, jeg tror vi hadde 100 subs i løpet av 3 eller 4 uker eller noe. Jeg husker når vi lanserte Innsjøen, det var sykt hype. Vi hadde fått så fort så mange views. Det er den mest populære videoen på kanalen vår også. Ja, og det som er jo at vi nådde jo litt over 100 subs i februar eller mars 2019. Og det er nå i juni... I 2021, altså litt over 2 år senere, og nå er vi 114 subs. Ja. de som subba da, de har vært lojale helt siden da. Det er det vi kan få ut av de tallene. Ja. Ja. Og dere har jo også vært lojalt publikum og deltakere. Vil du snakke litt om din virksomhet i Oasen, Alexander? Ja, for det... Det er spennende. Jeg vil si at historien min er en litt mer underdog story. Ja. Med tanke på at jeg er en av de få som ikke ble involvert i Oasen. Men jeg har da bygd meg opp rangstigen. Mye fordi jeg vet om alle hemmelighetene og alt som foregår i Oasen. At jeg sitter på litt for mye informasjon til at Jonas den fyren ikke kunne la meg være med. Og det her er nå min andre podcast. Kos meg gløgg hjelp. Studio ser litt rana ut etter funding-kutt, men det har vært en fantastisk opplevelse å være med på Oasen disse årene. Både på sidelinja og som en av de største skuespillerne i The Big Heist. Ja. Som jeg vil si er norsk høydepunktet. Gull. Så fint å høre. Ja. En av de beste tingene ut av Oasen er nok The Big Heist. Ja. Hva med deg... Ronatan. Ja, jeg sitter jo liksom sammen med Alexander. Jeg startet og spurte jeg meg selv, hva skjer man? Hvorfor er ikke jeg en del av det her? Så fikk jeg litt sensitiv informasjon, noen trusler mot Oasen, og da fikk jeg... ja, jeg beklager til elevene. Det var sånn jeg fikk stillingen som sjef, rådfører, ordfører. Det var jo litt etter vi... Det var litt sånn suspekt, ganske rett etter vi fikk strike på kanalen, som førte til at vi ikke kunne ha vi kunne 24 timer stream. Vi skulle ha 24 timer stream med gaver fra, sponset av, jeg får ikke lov å si teknologiselskapet, men fra en butikk. Og den striken er takket være... Hei. Ja. Det må blipes ut. Poenget mitt er jeg blackmailer Oasen litt. De kommer med jobboffere. Så nå er jeg styreleder i bakkeriavdelingen. Så der jeg laget solskinsbolle og masse fin mat. Skjulebrød hele året. Monadebåde. Det startet jo også litt med at jeg ble medlem av Oasen sin skole.
helt jeg fant ut at jeg ikke drev en skole. Jeg søkte egentlig svømmelaget, fikk ikke plass, så jeg tok bistroen, kantina, og nå er jeg redaktør for bakeriet. Ja, det er jo spennende rags to riches historie. Hvis det var en credit roll, hva heter det på norsk? Rulletekst. Hvis det var en rulletekst i Oasen, så har det lang, ass. Det er så mange involvert. Alle forskjellige ledd da. Mm. Antonio, blant annet, som har vært trofast. Ja. Antonio Moela. Yep. Vi må nesten takke Antonio Moela for alt det klipparbeidet han har gjort. Ja, vi er liksom hjertet til, hvis Oasen har en kropp, vi er hjertet, han er hjernas. Og, nei, han er musklene, han er musklene. Ja, jeg vil også påpeke at uten hans klipping, så hadde Jonas den fyren vært kansellert for flere år siden. Ja. Denne kanalen er ikke brukt lenger. Var det... Og banere. For en god grunn. Men da kan vi jo switche over til deg, Siver. Hvordan har din reise i Oasen vært? Min reise i Oasen den har ikke vært så lang. Som jeg sa tidligere, jeg har ikke fått vært med på så veldig mye. Jeg har vært med på to Oasen-videoer før. Det var Tetris og podcast. Du lagde også musikken til The Big Heist. Ja, det gjorde jeg. Dritbra score. Takk. Vil du si noe om hvordan du lagde den? Eller hva som jeg må også tilføye, du lagde også musikken til den videoen som vi fikk strike på. Men da skal jeg si igjen at det er... Ja, takk for ditt engasjement. Jeg er ikke ferdig. Ikke ferdig. Jeg skal også bare komme her nå og si at jeg har hatt noen bra ideer for Oasen videre oppover som bare har blitt ignorert. Takk for meg. Kutt mikken til Siver. Da må jeg nesten på hva, dere fortjener en forklaring på det der, ass. Man har spilt Monopol med Siver, man, det var en idé. Man må jo ha litt regime når man skal drive et sånn business... Diktatur. Mye papirarbeid. Business, kan vi kalle det det? Imperium. Business imperium. Så må man jo ha litt regime. Man sier makten gikk litt til hodet til Philip. En veldig stor misforståelse av demokrati er at alle får ikke bestemme. Det er flertallet som får bestemme. Ja. Og Oasen har også ganske bra billån hvis noen velger å søke... Ikke nå lenger. Søke det egentlig vi har... Ja, det viste seg at det lånet fungerte ikke helt likevel, fordi man... Man må vist betale ut. Man må vist betale penger, og vi tok bare penger. Så. Vi misforstod det der bilån-greia. Vi trodde at det var sånn, du betaler oss, og så vi tok innskuddet. Bruker vi bilen din. Du gir oss penger. Jeg trodde innskudd var som en donasjon. Vi låner en bil fra leiebilsentralen, og så betaler du oss. Ja, for å passe på den og bruke den. Det er sånn parkering. Ja. Jeg tror jeg begynner å gråte. Ja, men det er, Jonas. Ja. Hvis vi skal sitte og snakke om alle avdelingene, ja, men, så kan vi bruke lang tid, så jeg synes vi skal hoppe til poenget. Jeg vil bare putte det her i perspektiv, for å forklare, fordi hvis jeg sier til deg, kan jeg låne en tyggis, da er det liksom, da ligger det litt mellom linjene, at jeg kommer ikke til å gi deg en tyggis tilbake. Jeg vil bare ha en tyggis. Men ikke det, låne tyggis, så det er ingen som ber om å låne en tyggis. Nei, men hvis du skulle gjøre det, så... Det er ingen som ber om å låne bil, eller? Nei, så da når du ber oss om å låne bilen din, så når dere ber oss om å låne deres bil, så må dere forvente at dere må lese litt subtekst litt mellom linjene her, da, kompis. Det er derfor vi har sånt to stykker. Vi gir den ikke nødvendigvis tilbake. Vi går til neste segment. Men når vi selger den, så skal du få en barberpakke. Det skal du få. Det heter frivillig donasjon. Jeg vil bare rette på en ting som Syver sa. Han har også vært med på Draw My Thing. Skriblio videoen. Ja, da. Satt på plass. 19. desember. Det hadde jeg helt glemt. Ja, 19. desember 2019. Jeg tror ikke noe på det. Vi går til neste segment. Velkommen til neste segment. Dette segmentet kalles Oasen Quiz.
Mm. Er det noe dere skal dumme oss ut? Der lyd blir bildet. Og da vil jeg at alle skal ta opp mobilen sin. Skal du putte oss på skolen? Da skal dere skrive svaret deres, gå inn på Snapchat, og så skal dere tegne hvilke svar. Må man ta selfie? Så lenge det er synlig. Så lenge det er... Ja, så skriver dere. Det som vil skje er at vi gir dere svaralternativer til spørsmålet. Ok, bra. Og så skriver dere det med farveblyanten. Så når vi sier... Kan ikke bare skrive med en tekst? Jo, da skriver du A, ja, men da er det lettere å se hvis du bare A, B eller C. Skriver du sånn. Så når jeg sier navnet deres da... Addy kan faen ikke være med. Nei, Addy skal ikke være med. Hvilken dato ble Oasen-kanalen opprettet? A. Lille julaften 2018. 27. november 2018, 13. desember 2018, eller 3. januar 2019. Jeg skal være litt vågal her. Dere har, okay. Dere har 10 sekunder fra si nå. A, har dere, ja. B, og du må si... Men dere har skrevet? Jeg har skrevet nå. Da starter vi med deg, Alexander. Du har skrevet... Jeg måtte tenke litt, men jeg kom frem til at det som ga mest mening, det er nok alternativ C. 13. desember 2018. Mm. Ok, da går vi videre til Jonathan. Du har skrevet... Jeg tok svar A, lille julaften. Ok. Og det er da et mirakel kom på vår plattform. Så, Syver, du har skrevet D. Og ingen har tatt det samme. 3. januar 2019. Det er litt sent før. Riktig svar er... C, 13. desember 2018. Skriver du ned poeng til meg da, Jonas? Ja da. Bra system. Og da kommer vi til neste spørsmål. Hvor mange videoer har Oasen på YouTube-kanalen sin? Er det A, 75 videoer? B, 119 videoer? Eller C, 103 videoer? Dere har 10 sekunder fra nå. Du hadde bare ABC. Det var jævlig lavt. Ja, jeg er klar. Gis frem svaret der. Nei. Svar. Ok, da starter vi med Jonathan denne gangen. Jeg gikk for C. Jeg har følelse opp i 100-tallet. Men om det er altså da over 103, jeg er litt usikker på. Alternativ C er 103 videoer. Ja, da går vi til Syver. C. Kan det en? Jeg tråkker salaten her. Valgte A, fordi jeg tviler litt på at det er over 100. Og så alternativ A er? 75 videoer. Kommer jeg på hvor mange ganger... Var det for confusing med bokstaver? Nei. Det er bare okay. System. Ryktig svar er 103, altså ja, alternativ C. Yes. Oi. Hvis det var 100-tallet, så. Ja. Da er det uavgjort mellom alle tre. Ja. Det var quizzen. Neida. Ja da. Takk for meg. Neste spørsmål. Hva heter Oasens mest sette video? Er det A, starten, innsjøen, episode 1, Minecraft, norsk let's play? Er det B, en liten prat med Nima? Er det C, Oasens julekalender, sesong 2, episode 13? Eller er det C, simulator, Sondre, episode 1? Det mener jeg, ja. Jeg tror jeg allerede er klar. Tror jeg er klar. Ok, da tar du Syr først. A. A. Ja, det er helt riktig, altså. Det er starten innsjøen episode 1. Ja. Selv om jeg ba Jonas om å være litt stille med å gi bort informasjon om... Ja, men det visste jeg, for det har jeg faktisk sjekket før. Ja. Kult. Fremdeles vår mest sette video, og jeg vil si publikum er mest fornøyd med den videoen også. Nei, det er Philip knuser Jonas på bursdagen sin. Jeg liker egentlig forklaring i videoen, ja. Den ene. Da kommer neste spørsmål fra Jonas. Hva heter videoen der Sondre spiller Goat Simulator? Er det A, geitesimulator, utropstegn? Er det B, syklende geit? Eller er det C, dumme geit, utropstegn? Det kunne vært alle litt. Ja, hva faen? Hva var jeg? Bare geitesimulator, utropstegn. Jeg er usikker selv, men... Da tar vi Alex. Jeg må si A, for jeg tror ikke han ga det å komme på en egen titel. Mm. Interessant. Jeg har svart A. Geitesimulator. Ja. Ja. Jeg har svart C. Dumme geit. Å faen, brått, ass. Da må jeg beklagelig si at det var B,
Ingen hadde riktig. Syklende geit. Det var en jævlig dårlig tid. Og det en reference til at han også sykler. Sånn er det, da ble jo syklet back. Det en grunn til at den videoen har lite views. Det topp i mest sette videoer. Nei, det ikke. Da går vi til neste spørsmål. Dette skulle egentlig være mitt forrige spørsmål. Jeg klarte å hoppe over det. Men vi kjører. Hva heter Oasens første video? Er det A, Innsjøen episode 1? Er det B, Oasen-kanalen? Er det C, Golf with Friends episode 1? Eller er det D, Via Politi, norsk GTA Let's Play? Jeg retter meg selv. Videoen heter Via Politi. Det er vanskelig, for jeg vet at flere av de titlene her... Ja, jeg vet at det er veldig tidlig med det. Ja, tidlig videoer. Jeg vet at den politiet er tidlig, men ikke første. Det vil jeg faktisk påstå å si her og nå, det ikke er første. Ja, jeg har kommet med et svar. Jeg vet ikke om det er riktig, men... Vi tar Jonathan først. Jeg har gått for... har du svart, Syver? Ja. Jeg har gått for svar C, Golf. With Friends, episode 1. Episode 1. Greit. Du går for... Jeg går for D. Vi er politi, norsk GTA Let's Play. Ja. Tenkte også først golf, men så endte jeg på det jeg også. Ja. Vi er politi, norsk GTA Let's Play. Ja, vet, det, er det er helt riktig. Ja, vi er politi, norsk GTA Let's Play. Ja, er Oasens første video. Hvem svarte det? Alex og Syver? Ja, jeg var usikker på om det var den eller den der Oasen-kanalen. Ja, for jeg tenkte, jeg tror ikke de lagde en sånn intro-video. Oaka, oaka. Waka. Fun fact, alle i Oasen er ikke med i den videoen. Det var før Oasen ble Oasen. Ja, det var før dere gadd å la oss være med. Ja, for det er gøy. Ikke nevn noe mer, Jonas. Gå til neste spørsmål. Ok. Hvor var Sondre på sin første vlogg? Er det A, på fjellet? B, i kjøkkenet? Eller C, på sykkelturnering? Ja, ok. Jeg tror jeg er knows. Litt usikker, for jeg er litt usikker på hva som teller som vlogger. Ja. Det står vlogg i tittelen. Jeg er ganske sikker på at jeg husker den her. Ja, skal vi... Hva trykker du på nå, Fjellep? Jeg justerer volumen litt i den. Flink. Skal jeg gå først, eller skal du gå først? Nå er det Syvi sin tur. Ja. Jeg velger A. A? A er... På fjellet. Jeg velger også A, for jeg mener det var første vloggen, at han var på hyttetur. Mhm. Vi har svart nøyaktig det samme. Og alle har riktig. Det er klinkende klart, vet du. På fjellet er første video. Det var mye diskusjon. Jeg lurte på om det var Oasenburger som var første vloggen. På kjøkkenet. Men ja. Det er det jo ikke. Nei. Jeg var litt sånn usikker der. Mm. Jeg husker den der skituren hans. Det var mye... Eller fjellturen, mener jeg. Det var mye snakk. Ja, der har Sondre drar på fjellet. Jeg kan kanskje kalle det en podcast-episode nesten. Det var første Oasen-podden. Ja, skal vi gå videre? Det kan vi. Neste spørsmål. I den tredje episoden av Oasen podcast featuring White Guys TV diskuterer vi tema covid-19-viruset før det ble en pandemi. I denne episoden, hvem er det som sier at dette ikke er noe å bry seg om? Er det A, Jonas den fyren? Er det B, Jonathan Sørli? Er det C, White Guys TV? Eller er det det, Sondre fra Oasen? Det her er vanskelig. Det er mange svar. Fordi alle er liksom kunne uttrykt seg om noe sånt. Jeg vet at jeg har sagt det. Så det kan være meg. Ok, da bytter jeg til... Men jeg tror ikke jeg sa det i podcasten. Det er Jonathan Sørli. Jeg vil være forsiktig med hvem jeg lytter til. Jeg går med et originale svar. Jeg går med et originale svar. Ja. Ok, da er det Alexander sin tur. Jeg tok White Guys TV, for jeg vet at han er litt sånn som sier det han mener, tenker jeg da. Jeg har tatt White Guys TV fordi han har ikke filter, og jeg vet at han har ikke sagt mye rart. Ja. Jeg skrev det, men jeg mente White Guys TV. Nei, du kan ikke nei. Si det etter vi andre har svart. Vi godtar det, vi godtar det. Ja, men ikke noe mer, ikke fra nå. Nei, vi godtar det. Fordi riktig svar er nemlig Jonathan Sørli, som sitter der. Ja, jeg sa det. Du sa det. Det er mulig White Guys TV var enig, men det var du som originalt sa... Jeg refererte til... Og hvor feil tok du, Jonathan? Hva føler du om det ettertid? Vi har en ansatt i Oasen som skulle ta seg værmeldinger, og han skulle også være virusinstruktør, og han sa det ikke var noe å bry seg om.
Da bare går vi videre. Dette spørsmålet har ingen alternativer, og da handler det om å være nærmest, og alle får ett. Får bare lov til å svare på det en gang da. Ok? Hvor mange forklaringsvideoer har vi på kanalen? Da leter jeg etter et tall. Og hva er kriteriet for at det skal telles som en forklaringsvideo? At det står forklaring i tid. Ok. Det er bra du spør. Brått litt høyt, men jeg får prøve. Aldri undervurder vår evne til å forklare. Det er det du svarer. Jeg skal ikke se noe. Jeg har svart. Ok. Da starter vi med Ronatan. Jeg sier 20. Ok. Syver. 30. 30. Uff, da legger jeg meg midt på og sier 25. Da vil jeg si at Jonathan vinner runden her. For det er 16 forklaringer. Oi. Ikke fler. Det er kanskje noen som ikke har forklaring i tittelen. Som ikke er med i dette spørsmålet. Vel, de trengte fler. Ja. Ok. Et litt likt type spørsmål. Her er det altså alternativer da. Hvor mange episoder ligger i Oasens egenopprettede spilleliste Oasens jul 2020? Er det A, 24, B, 9, C, 15 eller D, 21? Ok, her har alle et svar. Da starter vi med Syver. D, 21. Ja, da Alexander. Sier C15, fordi dere var ikke så gode det året. Nei. Jeg sier C selv. Jeg vil bare påminne om at dette er jul for et halvt år siden. Og det er ikke hvor mange episoder som ble laget. Svaret deres er ferdig, det kan ikke endre. Det er hvor mange som ligger i spilllista. Riktig svar er B9. Der fikk ingen riktig. Nei. Tullete dere her. Ja, han fact-checker nå, altså. Jonas? Ja. Her er det også ikke alternativer. Beklager. Er det mulig? Hvor er så dyrt, ass? Fra. Og her kan du faktisk få et bonuspoeng. Å, det vet jeg. Hvordan får man bonuspoeng? Hvorfor er det ikke alternativer? Det er to til, svar. Jeg må ha alternativ. Nei, jeg kan jo svare. Nærmeste svar vinner. Vi teller antall bokstaver riktige. Klipp fra Oasens Funny Moment, hvor Adrian Jarle sier det, referert til så dyrt ass i videoen Unboxing. Ja. Hva er riktig svar? Jeg vil bare spytte inn en ting. Jeg har hørt en annen kar si det før også, på samme måte. Ja. En sånn Asian dude. Nei, som er, jo, men han har riktig. Hvis du hadde svart det, og det er Splay Norge, det er fra Splay Norge, så har vi fått riktig. Men alle tre får riktig. Ja, bra. Jeg vil si at du syv skrev ikke ned på telefonen, så du ble enig med Stad, men det går fint. Jeg bryr meg om det, Alex. Du skrev ikke ned i Stad, du heller. Da går vi videre. Nei, jeg har... Hvilket Oasen hovedmedlem har ikke med sin kameravinkel i Innsjøens første episode, starten? Innsjøen episode 1, norsk Minecraft Let's Play. Er det A, Sondre fra Oasen, B, Adi, C, Jonas M. Fyn, eller er det D, Philip fra Osen? Jeg starter. Jonathan Søli kan starte. Jeg sier B. Adi. Syv sier B, Adi. Alex sier B, Adi. Det er helt riktig. Det er Adi, altså. Hvorfor til dem? Er det ekstra poeng? Nei. Jo. Det er ekstra poeng. Det er fun fact i boka. Hvem hadde riktig svar nå? Allah. Ja. Men du kan gjerne si hvor... Har du flere spørsmål? Nei, det er ikke tre. Ja, men det går bra. Vi fortsetter. Ok. Vi spiller den litt. Hva het Sondre før? Vi leter etter et navn i bestemt form. Pass. Ingen vet? Ikke noe alternativ. Nei. Nei, ja, da faen. Jeg hadde replace. Jeg svarte først nå, så jeg svarer sist den runden her. Ja. Syver. Hva han heter? Hva han har kalt seg tidligere Sondre BMX. Vi leter etter svar i bestemt form. Hva faen vil du ha? Ok, det er sykkelhjulet, ingen får poeng. Vi har dårlig tid, jo du svarte først. Nei, jeg svarte ikke først. Ok, hvem? Jeg har ikke sagt hva jeg svarte. Hvem
siste det. Hvem var det siste medlemmet? Han spilte sånn gris i en drittvideo. Hvem? En griseplis. Hvem var det siste medlemmet som ble med i Oasen? Var det siste medlemmet som ble innlemmet i Oasen som hovedmedlem? Det er ikke vits å si alternativene. Det er Lars Monsen som er i Oasen. Er det A, Sondre fra Oasen, Adi, Jonas en fyren eller Philip fra Osen? Der er det bare spytt ut svar. Jeg vil si A, Sondre, fordi dere lagde sikkert i klasserommet først. Ja, det er Adi. Jeg sier Adi. Ja, sier Adi. Det er ikke riktig, det er Jonas en fyren. Ja, selvfølgelig. Ja, vi har okay. det. Ok, i hvilken video spiller Philip CSGO? Er det A, innsjøen hashtag 2, B, innsjøen hashtag 7, eller C, innsjøen hashtag 9? Jeg må si takk for meg. Toalettpause. Ha det! Du taper! I hvilken video? Det er greit. I hvilken video? B? Ja. Innsjøen 7. Hva sier du, Jontan? Han svarte. Hva da? Ja, det vet du vel. Du får ikke poeng. Okay. Riktig svar går til Alex. Takk. Yes! Spyrrun! Mitt, her er mitt siste spørsmål. Er det tullesurt nå? Kjør! Vi må få syver ut først. Hvor tid kommer? Nei, men ditt, kjør. Ja. Vi har 10 minutter. Vi har 10 minutter til de kommer og tar utstyret. Ja. Lukke den døra der nå! Vi har 10 minutter til de kommer og tar utstyret vårt! Nei, 20. Ok. Wow, til 10 over? Ja. God tid, da. Hva? Heter du? Hva står det i thumbnailen til Oasens første forklaringsvideo? Dere fortjener en forklaring. Er det dere fortjener en forklaring? Det er det. Prikk, prikk, prikk. Er det infovideo? Nei. Er det dette er faren min, utropstegn? Ja, det er det. Eller er det det? Vi har dritt oss ut. Det er dette er faren min. Jeg vil si dette er faren min. Ja. Det er riktig, det er dette er faren min. Det er det. Er det fra da faren til Jonas var fint? Ah! Her kommer siste og avgjørende spørsmål. Hvor er Frankles? 3 er lik løkk. Hva refererer jeg til nå? Jeg håper ikke virkelig det bytta ut Prankles med en drittquiz, nei. Hva refererer jeg til nå? 3 er lik løkk. Hva refererer jeg til nå? Kan du begynne å ha alternativ? Ok, alternativ A. Vår andre Sky Wars video. B. Vår første Sky Wars video. Eller C. 3. episode av Innsjøen. Det er B. Hvilke? Det er B. Det er B. Nei, det er A. Jeg sa det. Den som vant var Alexander. Yes! Med fuckings, hvor mange er det? Med fuckings 8 poeng. Ja. Og Ronata. Med 10 poeng. Takk skal du ha. Tulleringing, ha-ha-ha-ha. Takk for quizen! For å bli satt over til vaktmester, kast 2. For å bli satt over til vekter, kast 3. Ta vekter. Det tør jeg ikke. Jeg vil bare minne om at her slår alle mikrofonene inn på den samtalen. Jeg bare sier det. Men de hører oss jævlig lavt. Kanskje du burde ta... Bare snakk veldig inn i mikrofonen. Jeg kan snakke det var. La oss høre. Men jeg ringer. Da må du se videoen. Gjør sånn. Brettene sånn. Kan du svare? Alle våre operatører er opptatt. Du blir satt i kø. Vi tar dette nummeret i stedet. Kan du ikke ringe Mix og si vi skal komme i dress neste torsdag? Vi må nesten si frem det. Det her er viktig, det her er viktig. Det er ikke kødningen, det er viktig. Vi ringer fra Oasen. Husk planen vår. Ja. Spør om pizza, og så sier du. Spør om pizza, og så sier du. Faen, dårlig service. Blokka nummeret med, vet du. Har dere Oasenburger? Er de åpent? Nei, ja, de åpnet 11. Ja, fuck it. Ta en ny torve. Hva er det dere driver med? Ok. Hei, skal jeg en energy challenge? Hallo? Hallo? Kommer aldri til den mixen her igjen. Telefonsvarer. Hva er det så variert med hvilken nummer som er hva?
kommune det er i. Åja, oh, ærlig. Ja. Ikke doks noe nå. Du er sikker på at jeg er åpen? Alle åpner 11. Du har for mye pizza bestilt. Hvorfor suger de? Hallo, det Ketil som ringer. Ja, hallo igjen. Hei, jeg lurer på om dere fremdeles har Energy Challenge på mix. Hva sa du nå, om vi fremdeles har? Energy Challenge. Energy Challenge? Ja. Hva er det for noe? Det den fra reklama... fra reklama hvor... det to karer, og så sier de at de skal drikke Energy Challenge, og så... Er det monster, kanskje monster-reklamen? Nei, nei, det Mix. Altså, Mix har jo... Det går flere reklamer nå på... Og ene blant annet nyhet, men det jo monster. Jeg tror det var Rudbjell. Hva sa du at? Jeg tror det Red Bull. Red Bull, ja, Red Bull har vi. Den har vi til godt vær. De kjører noen gamle reklamer, for den har vi hatt i et par, tre år. Ja, fordi det sånn Energy Challenge. Ja. Men, vi har Red Bull Shake, og så har vi Monster, to varianter. Og så kommer nå veldig snart også Battery kommer sin egen. Oi! Ja, det er å komme. Ja, da kommer jeg tar med meg Oasen, og så kommer vi neste torsdag. Ja, så fint at. Bare hyggelig. Ha det, ha det. Ja, jeg er sikkert. Ha det. Kan jeg ta en? Ja. Jo, altså, du tør ikke. Det inside information, battery shake. Er det fresh? Godbiten. Åla. Start med her, dette. Mix godbiten. Hva faen? Har du energy pizza? Nei! Godbiten. Hallo, velkommen til Mix. Ja. Hei, det Petter som ringer. Jeg vil bestille en pizza. En. Pizza. Hva du sa? En pizza. Pizza, vi selger pizza. Hva selger dere? Burger? Vi har burger. Ja, jeg vil ha en energy challenge. Hva synes du? Det løk og energy. Nei, men hvor stor du skal ha? 252 grams. 250 meny. Energy challenge. Meny. Energy challenge. Hæ? Den heter energy challenge. Jeg skjønner hva du sier. Energy challenge. Energy challenge! Nei, jeg tror det har kommet feil. Hallo? Nei, ok. Den grei, den grei. Ta en annen. Den heter Energy Shake, by the way. Nå tar vi sånn gammel god klassiker fra Oasen. Alle sier et ord? Nei, alle sier hver sin setning. Annen setning så bytter vi personen som snakker. Du kan si det Energy Shake, by the way. Nei, Energy Challenge. En, for kjøp. Hvem veier går vi? Start på Philip, altså Jonathan. Ok. Hvem ringer vi? Mix. Mix bud. Det noen mixer som har pizza. Bud, klosk og spiser i. Godbiten. Hvor står det klosk? Jeg tar den L. Hallo, Peter. Hei. Jeg har kommet til Mix, bud, klosk og spiser i. Ja, det er det. Jeg skulle gjerne bestilt en energy challenge. Hva for noe? Energy shake. Jeg bare lurer... Jeg vet ikke om jeg er riktig. Ser du en som står og vinker her nå? Hvor er du ute? Ja, utenfor store vinduer, røde jakka. Det står F på jakka. Jeg ser ikke noe, nei. Det står F på jakka. Det står... F. Og I-jakk. F.
Dette er mix Torvets frukt og tobakk, ikke sant? Åndalsnes? Nei. Nei. Det 2 timer unna det her. Altså, du ikke foran Tine-butikken? Nei, Åndalsnes. Det her en del lenger vekk, så det feil nummeret. Men har dere energy challenge, sånn energy, med sånn energy drink? Vi har sånn milkshake, ja. Det noe god? Jeg har ikke smakt den selv, men... Ja, man må jo liksom spørre, fordi Jonas, den fyren, sier den god, mens Philip sier den smaker drit, så jeg vet ikke. Ja, nei, det noe nesten bare å prøve selv, så... Det jo, det melk i den? Hæ? Melk? Det melk i den? Don't mix milk with Red Bull. Ikke det. Ja, for... Det milkshake, og så det ikke milk? Altså, sånn monstershake du må ha, sånn energidrikke. Det som er at Mia S. har sagt den god, og Mia H. har sagt det, mens Anders L. han sier at den ikke smaker så godt. Ja, men er du på åndagsnes, så føler du nesten ringe dit og herre. Ja, kan jeg komme bort til dere klokka 3 i dag? Ja, jeg det. Ja. Ja, det du som jobber da? Det blir for dumt, Ta nytt andre opp. Nei, vi må huske å ringe Sondre også. Ja, ring Sondre nå, så sier alle etter meg. Sy, vi driver jo frem dårlig. Nei, det er ikke nummer. Kan vi finne et sted i området og si at jeg står på... Nei, vi tar en til her nå. Ja, vi fikk godt å se ut av vinduet for å se etter oss. Svebergveien 3. Søk på det. Ja, si du ikke fikk lov til å komme inn av sjefen, for dere er jo stjert, men du må ha energy challenge. Jeg er fortsatt utested. Er det Malvik? Kan ikke Syver ta neste? Nei, vi tar sånn runde. Hallo! Hei! Det er Andreas. Hei. Malmvik. Jeg lurer på om du kunne hjelpe meg inn, ja. Jeg står utenfor. Utenfor? Jeg kommer av toget nå, men jeg kommer ikke inn. Kommer ikke inn hen da? Nei, jeg skadet benet. Jeg mistet denne krykka ned på togskinnene, så jeg sliter litt med å gå bort til døra. Ja, jeg er inne på kjokken for meg selv, men jeg skal prøve å henge ut om det kommer. Ja. Bare vent litt, du. Nei, jeg fortsatt utestig. Ola på! Nå går du ut og hjelper. Jeg blokker det numret der, ja. Nei, jeg fortsatt utestig fra butikken. Hva? Ja. Lillehammer. Hva den fjertinga? Er det punga? Nei, jeg har vært på den mixen her. Ja, da spør du, jeg fortsatt utestengt? Hei, jeg kom og drakk en energy shake, og så skulle jeg gjøre det. Jeg føler meg lurs. Så er det litt fort å bruke. Ja. Det lille pannekakehuset. Jeg kjenner ikke kjeven. Hva er det, energy challenge? Du må inn. Spørre om det er det der stedet. Hjørneklosken. Står det der? Hvorfor står det der? Alle i-ene deres er store i-er, så det ser som L. Alle andre bokstaver er små. Hjørneklosken. Ja, for der står det hjørneklosken. Ja, det er bagga. Hvorfor ingen skal gjøre det? Vi ringer Sondre. Ja, det her blir siste. Og så ringer vi til Bri. Sondre, beep at jeg sa det der. Ikke bytet. Det er ikke som at de hører. Ja. Mix på senteret. Storgata 20. Ja. Hallo, det er Petter. Hallo? Det er Mix på senteret. Ja, dette er Petter. Ja. Er jeg fortsatt utestengt? Er jeg fortsatt utestengt fra butikken?
Jeg vet ikke, nå har du kommet på mix. Jeg har ikke hørt om noen som har utestengt herifra. Jeg må ha energy challenge. Kom igjen da. Jeg lo med et ulike mikrofon. Da er det Sondre. Ringer du, ringer til Sondre. Hallo? Hallo? Hallo, det er Oasen. Oasen-podden, du er live on air. Du er på lufta. På lufta. Hva skjer, boys? Det skjer gode ting i studio. Det er livestream. Det er trist å høre at det Dette er den siste Dette er den siste oasen. Ja, hva faen? Ja, du er herved kastet ut av oasen. Hæ? Det er jævlig smart, da, faen. Er du, lager du høl i hagen? Nei, jeg lager kul i hagen. Nice. Nei. Emil. Går det bra med benet ditt? Går det bra? Nei, nei. Går det bra med armen din da? Ja. Nei, den kan ikke gå. Vondt i armen. Hei, har du vært på mix? Det er jo så jævlig om du skjer den. Hvorfor? Jeg vet ikke. Tygge tygges. Ja, men da sier vi ha det! Ha det bra! Ha det! Ha det! Er det ikke noe vi får like mye med oss hver gang vi ringer til sånt? Jeg tror kanskje vi må gå til outro, ja. Ja. Da går vi til outro. Vi har kommet en lang vei. Veldig lang vei. Men det er nå tid for å ta farvel. Ta farvel til oasen. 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 Dette er vår siste outro. Farvel til oasen. Ja, det her er faktisk the end game av oasen. Det er trist. Tenk, her sitter vi. Det gjør vi. Seks karer til Rasmus Fonde som lot oss komme inn. Vi er bare fire. Ja. Seks og en halv kar. Hvis vi kommer tilbake, så kommer vi tilbake som sykkelhjulene. Det er grisen MC. Ja. Ja, men ja, altså det er jo trist da. Ja, det er det. Det er den siste oasen. When I see you again. To år, to ti år. To ti år med oasen. Famous last words. Nei, nei. Hva skal de våre siste ord være? Pakistan. Du vet aldri nei. Når vi ses igjen. Det gjør man ikke, men enn så lenge i hvert fall. Så ses på den andre siden. Takker vi for oss. Det er seriøst der, altså. Det er seriøst. Vi har nesten ikke lagd noen videoer siden. Jo, dere har en hel julekalender. Ja, vi har. Og det var bedre enn i fjor. Ja, men vet du hva? Jeg tror det her. Dette blir det siste dere noen gang hører fra oasen. Det blir dette her. Ha det! Ha det! Hei, folkens!
Velkommen til bas. Hei sånn, og velkommen til bas. Til... Åh, regner igjen! Ja, det gjør det. Applaus for Adexio! Endelig Adexio med i innkjøp! Ja, Adexio med i innkjøp. Altså, episode 13, dette kommer til å bli legendarisk episode. Join up, faen, kjære deg! Jeg får ikke joiner, what the fuck? Du joiner, mann? Jeg trykker jo på join. Jeg har så trykk! Altså, Multicom, sitte deg beil, kan jeg bare si det? Oi, nå er vi sponsor. Fuck. Åh, jeg er så dritt. Ja, når vi snakker om sponsor, dagens episode sponset av Squarespace. Så går det squarespace.com for å få bruke koden OASEN123BALLE. For 5% avslag. Ja, men du kan si bare, åh, i dagens episode av Dexter, og så bare, åh, jeg tror det har kommet Melono i Minecraft. Åh, Pigarmy! Hvorfor står det en lapisblokk i hos min? Oi, hva faen er det med en sånn ting som dropper ting under? Nei!